Nå skal jeg rette på oppgave 227, side 56, så her er det en sportsbil som først står i ro, som får fart av 35 meter per sekund etter 400 meter, og akselerasjonen er konstant. Så spørsmålet A er hvor lang tid den bruker på å få denne farta, og spørsmålet B er hvor stor er akselerasjonen. Det her er samme type oppgave som 226, hvor vi må bruke formlene som gjelder for konstant akselerasjon. Så jeg begynner med å skrive ned informasjonen som ligger i oppgaven. Bilen står først i ro, det betyr at V0 startfarta er 0 meter per sekund. Jeg sjekker at jeg bruker S-enhet for fart, meter per sekund. Så får den en fart på en sluttfart, altså på 35 meter per sekund. Når jeg sier sluttfart, den kan godt fortsette å kjøre, men det er sluttfart i den perioden eller den strekningen som vi skal studere. 35 meter per sekund etter en strekning S som er 400 meter. Så da har jeg skrevet om oppgaven til matematisk språk, og akselerasjonen er konstant, og i spørsmål A så lurer vi på hvor lang tid den bruker på det her stykket da. Så hva er tida? Og da henter jeg i formelsamlingen. Jeg finner de formlene som gjelder for T, det er de to her til tredje og fjerde linje. Og jeg kjenner V, V0 og S, det betyr at jeg må ta den som er på tredje linje. T er lik 2 ganger S, delt på V0 pluss V. T er lik 2 ganger S, delt på V0 pluss T. Og S, det var 400 meter. Jeg skriver enhetene, jeg trenger ikke gjøre det, men det er for å kontrollsjekke at jeg har brukt S-enhetene. Og V0, det var 0 meter per sekund. Det her må jeg må skrive en feil her. V0, 2 ganger S, det er på V0 pluss V, nemlig. V0 pluss V. Så V0, det er 0 meter per sekund. Og V, det er 35 meter per sekund. Sånn, så da får jeg 800 delt på 35. Og det blir ca. 23. 800 delt på 35, 22,9. Vi runder av siden dere ser at inngangsverdiene er, eller de verdiene vi har er rundet av, det er bare en eller to gjeldende siffra, så runder vi like mye av, så vi beholder bare de to første siffrene. Så det blir altså 23, jeg runder av til 23, og det er sekund som er S-enheten for tida. Og så har vi spørsmål B, hvor stor er akselerasjonen? Og da bruker jeg det, den definisjonsformelen akselerasjon som dere bør lære utenat. Det er på samme måte som formel for fart, formel for akselerasjon. Det er sluttfart minus startfart delt på tida. Og dere kan se at det ligner egentlig på formel for fart. Fart, det er strekning delt på tida. Så fart, altså det er V0 minus V, det er, V minus V0, det er, vi kan si det er fart, en fartsendring, V minus V0, delt på tida, mens fart, det er en strekningsendring delt på tida. Så de ligner litt på hverandre. Så her har vi 35 meter per sekund, minus 0 meter per sekund. Det er egentlig hvor mye farta har endret seg. Og tida, det er, som vi nå har regnet ut, det er 23 sekunder. Så da blir det 35 delt på 23, som vel er 1,5 cirka. Og når jeg gjør den utregningen, så er det egentlig greit å bruke den verdien som ligger igjen i kalkulatoren, hvis jeg har anledning til det. Så skal vi se, ja, nå har jeg faktisk ikke anledning, så da bør jeg heller, når jeg nå skal regne ut, så kan jeg faktisk i stedet for 23, så,
så kan jeg kanskje ha, det er ikke så veldig nøye det her, men 22,9, jeg kan ha ett siffer mer, for at det her er en mellomregning. Så hvis jeg runder av til 23, så blir 35 delt på 23, blir, la oss si, litt unøyaktig. Så nå tar jeg 35, vi kan sjekke forskjellen, hvor stor forskjell det utgjør, hvis det utgjør en forskjell, det er ikke sikkert. 35 delt på 22,9, da får jeg 1,528 og så videre. Det runder jeg av til 1,5. Og det her er en akselerasjon, så det er meter per sekund i andre. Ikke sant? Jeg beholder bare to gjeldende siffre, som det heter. Man skal alltid beholde minst to, men ikke nødvendigvis mer enn to. Jeg kan prøve da, hvis jeg hadde tatt 35 delt på 23, i det her tilfellet så blir det vel ikke forskjell, da får jeg 1,5217, da blir det ikke forskjell. Så her hadde vi ikke, her kunne vi ha beholdt 23 og ikke brydde oss. Det her er noe som jeg tror forklares best ved å gjøre oppgaver, altså at jeg kommenterer på hvordan jeg tenker med avrunding i hver oppgave som er rette, og i forelesninger når vi løser oppgaver.